Hei, nå er ukas kommunestyre vel over, og jeg har lyst til å ta en liten oppsummering for dere. Når vi kom til kommunestyret, så møtte vi jo en herlig gjeng med engasjerte barn og foreldre fra Kleiverud skole utenfor lokalet vårt. De var veldig engasjert og interessert i skolesaken sin, selvfølgelig. Og det var veldig ålreit å se hvor mye skolen betyr for folk. Så går vi inn i kommunestyresalen, og der var jo orienteringen om Kleiverud skole første sak på kartet vårt. Der fikk vi presentert et veldig gjennomarbeidet, grundig forslag til forprosjekt for Kleiverud skole. Og jeg har lyst til å berømme de ansatte i kommunen for hvordan de har jobbet med denne saken, og også sentrumsskolesaken i Sande. For der har de klart å få fram veldig nøkterne, effektive og gode skolebygg som vil gi en god skolehverdag for både elever og voksne når investeringsbeslutningen blir tatt i desember. Så behandlet vi en anskaffelsesstrategi, og den sier noe om hvordan kommunen skal handle varer og tjenester fremover. Der gjorde kommunestyret en veldig god jobb, og vi endret litt på vedtaket i kommunestyremøtet, og jeg tror det ble et veldig godt vedtak. Der sier vi noe om at seriøsitetskrav til leverandør skal gjelde uavhengig av beløpsstørrelse på innkjøpet kommunen gjør. Og så har vi også sagt at alle tjenester vi skal kjøpe skal offentliggjøres på kommunens hjemmeside også, slik at det er lett for bedrifter å følge med og kunne legge inn tilbud når de ønsker det. Og det er en liten sånn særservice, eller ekstra service, til de næringsdrivende i området vårt. Nå skal vi snart gjøre oss klare til en ny uke og et nytt kommunestyremøte på onsdag. Men før den tid så skal vi ut i det fine høstværet og nyte sola, for den kommer til å vare gjennom hele helgen, og det er bare å benytte seg av de strålene som er. God helg alle sammen!